Loven sitter Lisse med sin julegrøt, så god og søt, så god og søt. Han nikker og han smiler og han så glad, for julegrøten vil han gjerne ha. Men rundt omkring står alle de så råte, og de skåte, og de skåte. De vil så gjerne ha litt julegåter, og de står og nisser dette ring, ring, ring.